Løper hver gang du ser et kamera. Stønning fra deg selv og sofaen når du reiser da. Ferie til strøk hvor man må ha klærne på. Men det er ingen unnskyldning. Alt vi har lagt på oss er vår egen skyld. Vi har jo begynt med regelmessig, vi får ikke si trening, men mosjon. Det viktigste for oss er å komme oss ut av sofaen. Følger du de tipsene som står i boken, så blir du slank og sunn. Slankere. Så blir det utrolig mye mer sex. Vi har noen grusomme bilder i skuffen. Ja, det var bilder som var gjemt ganske langt bak i albumet, for å si det på den måten. Altså, kan vi gå ned nesten 40 kilo til sammen, da kan jagge meg hvem som helst gjøre det.